Hysj, ja. Lukk øynene. Ja. Lytt. Lytt til pling-plong-musikken. Og pust djupt. Nei. Ja, helt der. Der nede. Ja. Og tenk. Tenk på et fint sted. Et sted? Du vil være. Jaha. Tenk på, på et hus med masse egg og en hane. Hane? En stor og kjekk hane. Han har en hane, pane på høyre. Hanekammen sier.